Dag, hva egentlig ditt verste bryllupsminne? Nei, det vel rett og slett da jeg drakk for mye. Ja, det må man bare passe på å ikke gjøre. Hva skjedde da? Nei, det var bare, jeg lå jo langflatt og kastet opp, og det bare sånn, og så bortkastet da. Jeg fikk ikke med meg liksom resten av bryllupet. Ja, for det var så god vin og godt øl, og jeg blandet alt mulig champagne og ølvin, så den lærte jeg. Det blir ikke en gjentakelse av det i dag? Nei, overhovedet ikke. Nei, det gjør det ikke. Hvem vinner festen i dag da, Mari, helt til slutt? Ja, men altså, hvem da av alle? Ja. Nei, det Henriette. Hun står på to the bitter end, altså. Med et stort smil og latter.